Da kan du bare begynne med å fortelle litt om dere selv. Ja, vi QRF-troppen her på Skjold. QRF, hva det står for? Quick Reaction Force. Ok, hva vil det si? Det vil si at vi nå står på rød beredskap og må mest sannsynlig ut på et oppdrag, sant? Ok, hva slags oppdrag det? Nei, det kan jeg ikke si noe om. Ikke det, nei. Jeg skjønner. Så hva det dere gjør da, sånn fra dag til dag? We're going on a secret mission.